Kjære menighet, nåde være med dere og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Velkommen til andakt her ifra Bekkefaret kirke. Jeg heter Toralf Ladstein og familieprest her. Her i Bekkefaret kirke vi spesielt stolte av alterteppet vårt. Det vevd av Else Marie Jakobsen og hette Jul, Påske og Allehelgensøndag. Selv jeg veldig glad i den store Kristusfiguren midt på, så holder armene ut som til å velsigne oss. Vi skal begynne med en vårsang. Nå livner det i Lundar, da skal vi til Varden kirke. Det står skrevet i salmenes bok. Når jeg ser din himmel, et verk av dine fingre, månen og stjernene som du har satt der, hva da et menneske at du husker på det? Et menneskebarn at du tar deg av det? Du satte ham lite lavere enn Gud, og kronet ham med herlighet og ære. Du gjorde ham til Herre over dine henders verk. Alt la du under hans føtter. I år er det 250 år siden Hans Nilsen Hauge ble født i Tune i Østfold. Han vokste opp under trange kår, men han hadde rik tilgang på Bibel og bønn. I tunge tider med mange mørke tanker, så surret dette verset ofte i hovedet på han. Hva da et menneske at du husker på det? Vi kan lett føle oss små, særlig hvis vi ser opp på nattehimmelen og prøver å telle alle stjernene. En kan prøve den som vil. Jeg kan love deg, du får aldri det samme svaret to ganger på rad. Så hvordan kan det ha seg at Gud, som har skapt et så stort og fantastisk skaperverk, at han bryr seg om litt meg?
Jeg jo så liten og ubetydelig i den store sammenhengen. Sånn går det an å tenke. Men det gjør han altså. Gud bryr seg om akkurat deg. Og ikke bare det. Han satte oss til herrer over det verket som han hadde skapt med sine egne hender. Gud skapte naturen og alt som bor der av dyr og planter. Og så satte han oss, mennesker, til å forvalte det. Nå så alt vokser, og vi snart kan høste inn både det ene og det andre, både fra hage og åker. Da er det viktig og rett å tenke og grunne litt på det ansvaret som Gud har gitt oss. Forvalte med skaperverket rett, det er et ansvar vi ikke må ta lett på. Men denne teksten hjelper meg til å tenke litt større om meg selv. For når Gud hadde så stor tillit til oss mennesker, at han ga oss ansvaret for å forvalte hele skaperverket, ja, da er jeg vel kanskje verdt noe likevel. Så har jeg forandret litt på teksten. Når jeg ser din himmel, et verk av dine fingrer, da vet jeg at et menneske er mye verdt. Et menneske som er skapt og høyt elsket av Gud, vår far. Amen. Da passer det godt å høre «O store Gud» ifra Madlemark kirke. Store Gud, når jeg i undring aner hva du har skapt i verden ved ditt ord, ser universet med de mange baner och vet allt liv upphålles ved ditt bord, da bryter skjelen ut. Og store Gud, da bryter lovsang ifra skjelen ut. Og store Gud, når jeg i skriften ser de mange under som Gud har gjort fra første Adams tid, og ser hvor trofast Herren alle stunder har ført sitt folk igjennom livets strid, da bryter lovsang ifra sjelen ut. Og store Gud, store Gud, da bryter lovsang ifra sjelen ut. Og store Gud, når jeg så vet at Kristus lot seg føde, ja, at han gikk omkring og gjorde vel, inntil han sonet verdens synd og døde, og oppstod for å frelse verdens sjel. Da bryter lovsang ifra sjelen ut. Og store Gud, da bryter sjelen ut. Og store Gud, når så til slut
hver tidens lør må falle, og troens mål er nådd så jeg får se. Vil evighetens klokker sjelen kalle, for tronen mellom skaren hvit som sne. Da bryter lovsang ifra sjelen ut. Takk store Gud, takk store Gud. Da bryter lovsang ifra sjelen ut. Takk store Gud, takk store Gud. Det står skrevet i Salmenes bok i Bibelen. For hos deg er livets kilde. I ditt lys ser vi lys. La oss derfor tenne lys for hverandre i tillit til Gud. Jeg tenner et lys for hver enkelt som deltar i denne andagsstunden, på institusjon eller i egen heim. Jeg tenner et lys for alle som er avhengige av andres hjelp i sin hverdag. Jeg tenner et lys for alle som kjenner bekymring eller frykt for fremtiden. Jeg tenner et lys for alle som kjenner på savn etter sine kjære. Jeg tenner et lys for familiene våre, for alle våre pårørende. Jeg tenner et lys for deg som hver og en av oss tenker spesielt på i dag. Gud, du ser våre lys, du kjenner våre tanker, og du hører våre bønner. La oss i alle ting få leve i ditt lys. Amen. Vi fortsetter med å synge «Alltid freidig når du går» ifra St. Peter i kirke her i Stavanger. Du tar kjenne, selv om du tar.
La oss sammen be den bønna som Jesus lærte disiplene å be. Fader vår, du som i himmelen, la ditt navn holdes hellig. La ditt rike komme. La din vilje skje på jorden som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. Og led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det vonde. For riket ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Vi fortsetter med å synge «Det ingen så trygg i fare». Den ifra Madlemark kirke. Ingen så trygg i fare som Guds lille barneskare. Fuglen ei skjul bak løve, stjernen ei høyt over støve. Herren selv vil sine berge, han deres skjold og verge. Over dem han seg forbarmer, bærer dem på faderarmer. Ingen nød og ingen lykke skal av Herrens hånd dem rykke. Han den beste venn blant venner, sine barns bekymring kjenner. Våre hode går han teller, hver en tåre som vi feller. Han oss føder, han oss kleder, mitt i sorgen han oss gleder. Gled deg da, du lille skare, Jakobs Gud skal deg bevare, for hans allmaktsår må alle fiender til jorden falle. Hva han tar og hva han gir, sanne Fader han forbliver, og hans mål dette ene, barnet sanne vel alene. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Tusen takk for denne stunden, alle sammen. Jeg vil ønske deg en god dag, og jeg håper at du får et glimt av sol. Vi skal avslutte med å synge «Mellom bakker og berg», og den ifra Varden kirke. Gå i fred og tjen Herren med glede. Mellom bakker og berg, hus med hav, even når mannen fenges i heim, der han sjøl hever tuftende grave og sett sjøl sine hus oppå deg. Han såg ut på deg sted.
oss rydda och bygga oss gränder. Och så äger berudningen tryggt. Han såg ut både på havet, där var rusket och läge ut på. Men där lajkade fisk ned i kave, och den lajken den ville han så. Framåt vinter en stund om han tänkte, ge väg far i ett varmare land. Men när vår sol i backarna blänkte, fick han hugg till sin hemliga strand. Och när lian är grönkar som hage, och det lavera blommar på strå, och när nätter är ljuse som dag,